Barbie Dream Camper. Dra på camping med Barbie og vennene hennes. Skal vi skli? Den så lang. En, to, whee! Dere sultne? Jeg elsker å sove under åpen himmel. Natta, sov godt. Barbie Dream Camper. Barbie camping duttes eller separat. Du kan være hva som helst. Barbie camping-dukkene selges hver for seg.